Vi fikk hver vår. 1, 2, 3, 4. Der var den flink der. Nei. Ja. Fy faen så flink. Nei, nei, det var den. Ja. Kom igjen, kom igjen. Her ligger min, her ligger min. Flink gutt, Jack. Flink gutt. Flink gutt. Fløy til venstre. Ja.
visst. Der! Hvor Teddy? Ja. Bravo! Takk, det var en kverken da. Ja, den der. Du ser hva Tell gjorde med den? Ja, men den her var større. Ja. Tell her. Han har ikke gjort det før. Oi, nå står den igjen. Ja. Tar du og legger de ned? Ja! Ja!
Kom igjen, Teddy! Faen, det blir solen i vinden. Nei, solen i øynene. Fikk, ja, du fikk den jo! Bra! Teddy står i veien. Bak han, det.